Det her er kalkulatoren Math MT633, og det som mange elever spør meg om, det er hvordan kan jeg resette den, eller det er noe galt. Noen ganger så står det for eksempel f av x her er lik, veldig merkelig. Så hvis en har en sånn rar ting her, eller kalkulatoren oppfører seg på en måte som ikke en hadde forventet, så går det an å resette kalkulatoren. Og det går an også å finne en sånn reset-knapp bak her. Så jeg trykker inn en tegnstift eller en pen her, så kan jeg resette den. Et annet alternativ det er å gå på Shift Clear, som jeg velger 3, All, som jeg trykker på Alike, og som jeg trykker på AC. Da skal alt være resatt. Litt omstendelig. Men ja, et annet spørsmål som jeg får av og til, det er, ja, hvordan skrur jeg av kalkulatoren? Og det er rett og slett Shift, og så den knappen her, Off. Vi ser det står Off her med gult. Og nå skrur den på igjen. Så det er vanlige taster, det er det som står med hvitt her. Og så har vi det som står med gult over hver tast. For å gjøre det, så må vi trykke på Shift først. Shift, og så, ja, et eller annet her. 10 opphøyd i 2. Det var 100. Eller alfa, det er skrevet med rødt, så vi ser det noe som er med rødt her, det er noen bokstaver. Alfa A, for eksempel, skal vise senere hva det betyr, eller hva det kan brukes til. Og neste kan være, hvis jeg skal regne ut ja, 3 pluss 2, så skriver jeg det inn her, alik, får jeg 5. Hvis jeg får decimaltallet, eller en halv for eksempel, hvis jeg skriver inn 1 delt på 2, og trykker alik, så får jeg 1 delt på 2, eller en halv. Det er jo riktig da, men jeg vil gjerne ha skrevet det som decimaltall. Da kan jeg trykke på den tasten her. S, pil, D står det der. Hvis jeg trykker på den en gang, så får jeg 0,5. Det er det samme tallet, men det skreves som decimaltall. Et annet eksempel er 789 delt på 36. Alik. Så forkorter den automatisk. 789 delt på 36. Det var tydeligvis mulig å dele det på 3 opp og nede, så viser den det forkortet. Men jeg vil ha det som decimaltall, trykker jeg på S-D. Det var 21,91666. Så kan du trykke på den knappen en gang til for å få tilbake igjen til den brøken. Og hvis jeg vil opp og gå inn på de tingene som jeg har skrevet fra før, så kan jeg trykke på den der replay-knappen her. Jeg kan trykke oppover på den. Så ser jeg kommer inn på den der som er 1 delt på 2. Opp en gang til, 3 pluss 2, det var det jeg skrev inn i sted. Hvis jeg vil gå inn der og endre på det her, så kan jeg trykke på venstre, til venstre på replay-knappen. Så kan jeg komme inn her og skrive 22 for eksempel, eller jeg kan gå inn i stykket her. Jeg kan slette med deltasten, slette den plussen der, skrive minus i stedet. Jeg liker, for å få et nytt svar. Så hvis jeg har skrevet inn et langt uttrykk her, så kan jeg gå opp igjen med replay-knappen, og så gå inn og så endre det. Og skal vi se, uttrykk, vi kan skrive inn uttrykk her. 3 ganger, ja. 3 ganger, parentes, 3 minus 5, parentes slutt, minus, parentes, minus 3, ja, minus 63 ble det. Parentes slutt, enter, og da pleier den å regne riktig. Jeg har ikke tatt den i å regne galt enda. Og den følger de regnerekkefølgereglene som en har. Jeg kan til og med ta potenser her. 5 pluss 3, parentes slutt. Opphøyd i 2. Så bruker x i andre tasten, så opphøyd hele den der parentesen i 2. Enter 64, fordi 8 i andre er 64. Det er fint å skrive, bruke denne spesialtasten for negativt tall som vi har her. Vi har 2 minustegn her. Negativt tall minus tasten og minus operasjonen. Så hvis vi skal ta 5 minus 6, så bruker vi den vanlige minustasten. Men skal vi skrive inn et negativt tall, for eksempel 5 minus tallet minus 6, så skriver vi inn tallet minus 6 med den her, minus 6. Da får vi 11, fordi 5 minus minus 6, det blir 5 pluss 6.
Og det er spesielt nyttig. Altså ofte så kan man skrive 6 minus, eller skal vi si, 5 minus minus 6, og så får 11. Bruker den vanlige minustasten begge gangene, og den skjønner det. Men av og til så, hvis du skal skrive det første tallet som et negativt tall, jeg skal regne ut minus 9 pluss 10, og jeg prøver med denne vanlige minustasten, minus, å, så fikk jeg ans. Jeg skal forklare det etterpå, men hvis jeg skal ha minus 9, så prøver jeg med den her, minus 9 pluss 10. Det med den ans-knappen, det er, så når jeg har fått et resultat, og jeg skal bruke det resultatet videre, så har vi den ans-tasten her. Så jeg har fått en som svar, så skal jeg for eksempel legge til 7, så kan jeg trykke på ans, det var det svaret jeg fikk fra før, det var like 1, så kan jeg skrive pluss 7, det skal bli 8. Skal jeg trekke fra 5 igjen, så kan jeg ta minus, trykke minus nå, så får jeg ans automatisk. Det er det forrige svaret jeg hadde, minus 12 for eksempel, jeg lik, får jeg et nytt tall, med utgangspunkt i det tallet jeg hadde før. Så jeg tar pluss 5 nå, så får jeg automatisk opp ans, jeg lik. Jeg kan skrive inn ans selv, ans pluss ans for eksempel, da får jeg 2. Trykker jeg alike igjen her nå, så får jeg det samme inputen som jeg hadde forrige gang. Så trykker jeg alike igjen, så får jeg ans pluss ans igjen, så jeg får 2 pluss 2. Det skal bli 4 når jeg trykker på alike nå. Så trykker jeg alike en gang til, så får jeg 4 pluss 4, 8, 16, så dobler hver gang. Kan gjøre det på en annen måte. Jeg kan skrive inn 1. Det er dobbelt av 1. Det er 2 ganger ans. Er lik? Det er 2. Så jeg trykker på lik igjen, så får jeg stadig 2 ganger ans, som er 2 ganger det som står her. Det må bli 4. Og så 8 og 16. Så jeg kan skrive ans inn i sånne uttrykk for å regne med det forrige svaret som en har. Det kan være veldig nyttig av og til. Brøk. Hvis en vil skrive inn 2 tredjedeler, så kan en skrive 2 delt på 3. Og det går greit, det blir skrivet som en brøk her, 2 delt på 3. Det er 0,66. Men en kan skrive, bruke den brøktasten her. Kan skrive her, brøktast, så får en sånn en brøk oppsett her. 2, og så kan en navigere med replay-tasten ned, trykke 3, enter. Det er 2 tredjedeler. En kan til og med skrive inn blandet tall, noe jeg egentlig ikke liker, men hvis en er vant til det, 5 og 3 todeler, så kan en bruke shift, også den her, 5, navigere, 2, navigere ned, tredjedeler, er lik, det er 5 og 2 tredjedeler, den legger sammen selv, så det blir 17 tredjedeler. Pi trenger en av og til, noen går rundt og husker på 3,14159, det er ikke nødvendig å huske på det. Kan ta shift, så finner vi pi her nede. Da får vi pi som svar. Hvis vi vil vise det som decimaltall, så kan jeg trykke på den tasten her, SD-knappen, så får jeg fram pi som decimaltall. Samme med, ja, vi kan vise roten av 2, kvadratroten av 2, her, enter. Det blir vist som roten av 2, kan trykke på den tasten igjen for å vise det som decimaltall, 1,4 og så videre. Prosent, hvis jeg har et tall, 12. Jeg skal finne prosent av 12. Skal vi se hvordan denne prosenten virker. Så jeg skriver 12, og så shift, og så denne prosenten her. 12%. Tallet 12%. Er lik. 3/25-deler, hva er det for noe? Jo, hvis jeg trykker på SD-knappen igjen, så ser jeg at det får 0,12. Fordi 12% er det samme som 0,12, fordi prosent er 100-deler. Så det er, som, det er det samme som å gange 12 med en hundredel, eller da dele 12 på 100, det er jo 0,12. Så det er det samme som at 12 ganger en hundredel, det er 3/25-deler, eller 0,12, eller det er samme som 12 delt på 100. Skal vi se, minne. Vi har mulighet til å legge tall inn i et minne. Så jeg har 12 pluss 13. Jeg skulle huske på det tallet, 25. I stedet for å huske på det selv, så kan jeg trykke M pluss her. Nå er det lagt inn i et spesialminne som heter M.
Så hvis jeg nå fortsetter å skrive 63 pluss 35 er lik 98, så vil jeg igjen legge til det tallet som jeg husker på. Så kan jeg ta pluss. Du får jo ans her, ans pluss. Og så det tallet jeg husker på i sted. For å lokke det fram igjen, så trykker jeg på RCL. RCL, som betyr recall. Recall, alfa, M. Da får jeg fram, så ans, det var 98, pluss, jeg la inn 25 i sted, der. Da får jeg 123 som svar. Hvis jeg har flere minner her, jeg har A, B, C, D, X, Y, M. Det er mange forskjellige minner. Så kan jeg ha 78, jeg vil skrive det inn i minne C. Så kan jeg skrive shift, store, C. Nå skriver det ans, pil til C. Nå har den dyttet tallet 78 inn i minne C. Så vi tar 125 pluss det som i minne C. Da kan jeg ta recall C. 125 pluss C er lik, det ble 203. Og det tok 125 pluss det tallet som jeg lagret i C. Og skal jeg regne kvadrater nå? 2 i andre, så kan jeg bruke den tasten her. 3 i andre, det den tasten det står x i andre på. Eller hvis jeg skal ha noe i tredje, så kan jeg ta 23 i tredje. Eller 2 i tredje, det jo 8. 2 gang 2 gang, oi. 2 i tredje, det 8. 2 gang 2 gang 2, det 8. Tilfeldig tall mellom 0 og 1 kan jeg få fram ved å ta shift, run, og så sånn et rart tegn etter an. Enter. Da får jeg en 3/4. Det tilfeldig tall. Hver gang jeg trykker enter nå, så får jeg et tilfeldig tall mellom 0 og 1. For å vise det som decimal, trykker jeg på den. Tilfeldig tall mellom, altså et heltall, fra 1000 til 9999, kan jeg få fram ved å ta shift, run, ganger 1000. Enter. 385. 543, 522, 606, 120. Så hver gang jeg trykker her nå, så får jeg et tilfeldig tall mellom, ja, det er vel kanskje mellom 1 og 10.000. Det siste jeg vil vise, det verditabell. Det kan være greit å få fram hvis vi har en funksjon. Funksjonen x i andre pluss 2, så vi vil vise, eller lage en verditabell på den funksjonen. Da går vi inn på mode. 3, som table, der står det f av x, så kan jeg skrive inn x i andre, det shift, og så den x-en, nei, nå trykker jeg feil her, shift, og så x, nei, det var ikke shift, det alfa og x, det har vi an, sletter den der, x i andre, pluss 3, enter, så skal jeg spørre hvor jeg skal starte, jeg starter på 0, hvor skal jeg slutte, jeg slutter på 10, Hvor store steg skal jeg ha? Hvor mye skal den øke hver gang? Jo, kan det være 1 her? Så viser den en tabell. Når x er lik 0, så er f av x lik 3. For x i andre pluss 3 er lik 3. Og 0 ganger 0 er 0, pluss 3 er 3. X i andre, når x er lik 1, det 1 ganger 1 pluss 3, som 4. 3 ganger 3 pluss 3, det 12. 4 ganger 4 pluss 3, det 19. Så ser vi denne tabellen her. Den grei å bruke. Så det her var en kjapp introduksjon til Math 6, MT633. Hvis ikke du husker å skru av kalkulatoren, så skru den seg av selv etter ca. 6 minutter.